Perfekt, takk. Tusen takk for invitasjonen. Det veldig hyggelig å komme hit. Det veldig hyggelig å se at det så mange som representert her. Og det jo all grunn til å skryte av det Trøndelag gjør. Og det at det jo ulikt innenfor dette feltet blant de mange fylkene som vi har her I landet. Det ikke alle som like oppdatert. Det jo også store forskjeller internt I kommunene selvfølgelig. Men fra regjeringens side så I hvert fall veldig godt inntrykk av Trøndelag og den jobben som gjøres her for å løfte dette temaet opp og for å sette fokus på det. For det veldig stor forskjell rundt omkring I landet hvordan, hvor stor rolle dette det digitale bredbånd mobildekning og så videre har det har det også vært politisk I samferdselsdepartementet så har jeg ansvar for vei og ekom og det helt klart mest interesse både fra presse partimedlemmer av alle partier og så videre fra innbyggere og alle på veiseksjonen det ikke noe tvil om det kontra ekom-sektoren men det vi merker at det I ferd med å endre seg og noe av grunnen til det jo at vi går inn I en, eller vi midt oppi en digital revolusjon, vil jeg kalle det. Slik at vi ser mer og mer av samfunnet og flere av innbyggerne på veldig mange nye områder blir helt avhengig av å være koblet opp mot det digitale. Enten det gjelder helsevesen, om det gjelder skole, samferdsel og alle andre tiltak. Når jeg fikk invitasjonen hit, det synes jeg var veldig hyggelig, og det hadde jeg veldig lyst til. Og så passet det veldig bra, fordi vi har vært hos NTNU og SINTEF I dag. Statsråden har et mobilitet- og teknologiråd, som består av mange ressurssterke personer på digitaliseringssiden. Så vi har hatt møter der og sett litt på hva man gjør I Trøndelag. Han, Ketil Solvik Olsen, fortsatt ute og sammen med fylkeskommunen og andre og ser en tur til havna og så videre, og ser på mer. Jeg hoppet og dro hit. Men det understreker igjen det viktige behovet og den tidsreisen vi inne I ved at vi går I en stadig mer digital tidsalder. Det selvfølgelig ingen av dere som I tvil om, men jeg føler jo at det verdt å understreke det. Og det gjør også at alle kommunene, fylkeskommune, kommune og lokale myndigheter vil få naturlig mer fokus på dette området. Og de kommunene og fylkeskommunene som ligger I front og som aktive, som jeg vil si at mitt inntrykk at Trøndelag vil få et forrang når man kommer videre ut I den utviklingen. Det jeg ikke I tvil om. Så må jeg jo si da, Norge jo, vi langt fremme I det digitale, vi det. Nå prøver vi ut selvkjørende biler, vi legger til rette med lovverk og så videre. Så vi gode på det digitale. Politiske debatten gir kanskje inntrykk av at vi ikke det. Men I det store og hele så Norge langt fremme på den digitale fronten. Og så det jo slik da at selv om vi langt fremme, så det ikke hele landet som langt fremme. Det ikke alle innbyggerne som langt fremme. Og det ikke alle som har I dag den samme muligheten til å delta I den digitale utviklingen. Det en utfordring. Innenfor ekom-markedet så det jo en villet politikk fra regjeringen at markedet skal styre mye. Og det ser vi fungerer ved at I dag så vel 13 milliarder årlig som investeres av ekom-aktørene i nettene våre. Og det veldig bra. Og så har vi da, det jo da slik at det kommersielle ikke dekker alt. Ikke ser lønnsomheten I å gjøre alt. Overalt. Og derfor har vi da eksempelvis den støtteordningen som vi har for å sikre at vi også får utbygging I de områdene hvor det ikke kommersielt lønnsomt, hvor det ikke vil bli tatt initiativ, hvor man trenger et lite push for å samkjøre alle aktørene med da statlig kapital for å få de kommersielle kreftene, de lokale kreftene og innbyggere og så videre til å være med på det løftet som kommer til å bli helt nødvendig at man med på. En lang innledning.
Paul, du har sett disse slidene før. Det litt sånn for å undersøke, skrytt litt, at vi langt fremme, det vi. Men det jo da også viktig å undersøke at vi ikke i mål. Og dette her sier noe om dekningen vi har rundt i landet, og den variert. Og den eksempelvis i Oslo, hvor jeg bor, så den jo på 99%. De fleste har, det få som ikke har. Så har vi fylker, eksempelvis som Sogn og Fjordane, Hedmark, Oppland, som ligger i andre enden, som har lite dekning. Slik at selv om det gjøres mye, og jeg har lyst til å understreke det, for det blir litt sånn polarisering, at vi ikke har kommet langt. Vi har kommet veldig langt, men vi ikke i mål. Det noe vi bevisst på. Og vi har overkant av 80% som har 100 megabits dekning i dag. Målet til regjeringen 2020 90, og på litt lengre sikt etter 2020 så det 100%, det vil si det alle skal ha. Og så tar det litt tid, og så det forskjellige veier til mål, hvordan vi kommer oss dit. Agendaen, det jeg skal snakke om, står der. Bildet, jeg synes det alltid blir gøy å ha med det bildet, for det bildet her fra Jæren. Det der Ketil Solvik-Olsen oppvokst, og han dro fra vekk et bord. Han har ganske stygg på tapet, det helt enig, så han burde gjort noe med det her for lenge siden. Men dette var det som synet som møter når han drar fram benken hjemme hos far. Alle disse boksene som har utviklet seg med tiden. Ting skjer, utviklingen kommer. Ting endrer seg, og så har jo da familien Solvik-Olsen ikke lagt fortiden bak seg, valgt å bare beholde alt på veggen. Det jo ikke nødvendig. Nå har vi kommet mye lenger enn dette her. Men det en sånn typisk illustrasjonsbilde for meg på utviklingen som vi har vært gjennom, og som kommer til å komme igjen i større grad fremover. Støtteordningen da, det er jo sånn... Stortingsflertallet har bevilget 150 millioner i år til støtteordninger til områder som ikke har, hvor det ikke kommersielt lønnsomt å bygge ut bredbånd. Så kan man alltid diskutere at man vil ha mer, mange vil det, opposisjonen vil gjerne fremme mer. Det for så vidt bra, for det setter jo også fokus på akkurat dette saksfeltet. Og det jeg som statssekretær for Ekom veldig glad for. Men beløpet der, og det beløpet jo satt opp som skal bidra til å ta oss litt videre. Ta oss videre, og så uansett hvis du beløper på 150, hvis du øker det, så vil du kanskje komme enda lenger. Men det nå det beløpet som fastsatt. Og jeg synes det et bra beløp. Det en god ordning, det en viktig ordning, nettopp fordi vi nødt til at alle får være med på den digitale evolusjon, revolusjon, hvordan du ser det, som ligger foran oss. Vi har gjort noen endringer i den ordningen nå, og det jo det jeg tenkte jeg skulle snakke om. Vi har hatt en ordning, vi har hatt en evaluering, og tilbakemeldingen vi har fått at ordningen stort sett har fungert bra. Den har blitt evaluert av profesjonelle aktører bra, men også at det et forbedringspotensial. Noe av det viktigste for lokale, for fylkene, for kommunene det med å få ned byråkratiet. Det vil si at man slipper å skrive masse søknader, sende inn. Mange av de søknadene får ikke noe støtte. Tidligere skal de videre, godkjenning, slik at det blir mye byråkrati rundt det. Det ønsker vi jo ikke. Vi ønsker at mest mulig skal komme pengene som kommer raskt i arbeid, for å si på den måten. Sånn at vi har gjort noen forenklinger som gjør at ordningen blir mindre byråkratisk. Og så det å styrke det fylkenes mulighet til å bestemme hva de ønsker å prioritere først. Som vi helt enige i at det vet fylkene selv bedre enn det vi gjør. Sånn at det vi har gjort for så vidt å gi fra oss litt makt til fylkene, eller ta makt fra Nasjonal kommunikasjonsmyndighet og gi den ut til fylkene, slik at de skal bedre koordinere og bestemme hvordan man skal fordele midlene internt.
Og det gir også en økt forutsigbarhet ved at man har en fast fordelingsnøkkel. Så vet man aldri hva potten blir, for det er avhengig av årlige budsjetter. Det er sånn statsbudsjettet styres. Men det gir mer forutsigbarhet i forhold til hvor fylket står i dag, hvor de står og hva man kan forvente av andel av disse pengene. Så er det jo det som er viktigst for oss med denne ordningen, er jo at pengene går dit behovet er størst. Det at vi tar de største behovene først. Og jeg tror at fylkeskommunene vil gjøre en god jobb med å prioritere det. Fordelingsnøkkelen er gjort slik at de fylkene som har lavere dekning, eller ligger bak andre, skal få mest penger. Det er derfor Oslo har vel fått 1 million. Hvis de i Oslo ikke bruker den, så går den til andre. Så det er på en måte som vi har vært opptatt av å få til gjennom denne ordningen. Litt sånn om vilkårene som er interessante for dere. Dette er et krav om at utbyggingen som skjer med disse pengene må gi bredbånd minst 30 megabit. Det er krav som ligger der. Minst 50% skal bygges i områder som ikke har 10 megabit i dag. Der har vi gjort en endring. Tidligere var det 4 megabit som stod som krav. Vi fikk gode signaler fra Nasjonalt Bredbåndsråd og fra fylkene om at 4 megabit ikke er veldig fornuftig å bruke som mål, og vi har satt den til 10. Vi har også satt et krav om at lokale bidrag skal utgjøre minst 25%. Det vil si at 25% av det fylket har som helhet skal være fra lokale bidrag. Det er det som ligger i det. Og det er, vi ønsker jo at disse pengene skal bli mest mulig. Det vil si at man bruker det statlige bidraget, man har de kommersielle pengene inn, og det lokale. Og så er det jo mange måter lokale kan dekke det på, kommune og hvordan man organiserer selve utbyggingen. Og så har vi satt som krav at det skal etableres 100% dekning innenfor det området du søker penger til. Og det er jo fordi at du ikke skal bygge ut et område hvor det er lønnsomt, en liten klinge, og så er det noen boliger som blir liggende rundt, som vil bli veldig dyre å bygge ut til i ettertid. Da risikerer vi da at vi ikke får med alle. Så når det først bygges i et område med statlige midler, så skal man ha med alle innenfor det området man bygger. Og så er det jo slik da at vi, selv om vi liker å være suverene i Norge, så er vi helt avhengige av samarbeidet vi har med resten av Europa gjennom EØS-avtalen. Det fordrer jo at dette må godkjennes av ESA. Så den ordningen vi har lansert nå, de endringene og det som ligger der nå, det er prisgitt at ESA godkjenner det. Så vi er i en dialog med ESA nå for å få ordningen godkjent. For det er slik at det er regler om statsstøtte og så videre. Det er jo grunnen til at vi ikke kan, at ordningen kun gjelder for områder som ikke er kommersielt lønnsomme. Det er viktig, fordi der kommersielle markedet kan investere selv, der skal ikke staten gå inn med penger. Så skal ikke jeg ta en lang runde på positiv og negativ side ved EU og EØS-samarbeid. Men det er klart det gir en del føringer på hvordan vi kan organisere dette her, og at vi må ha den, vi må kunne tikke av den før midlene utbetales. Men selvfølgelig, fylker og kommuner har blitt oppfordret og forhåpentligvis er i gang med jobben, og så blir det endelig utbetaling og så videre som ikke skjer før ESA er godkjent, men vi jobber jo selvfølgelig med at vi skal få dette i hand så raskt som mulig. Litt på det, fylkeskommunene har en viktig rolle, men det har også kommunene. Det er ikke bare fylkeskommunen, selv om det er fylkeskommunen som får en sånn overordnet rolle i dette, så er det jo også viktig at kommunene også evner å samarbeide. Det handler jo om å se prosjekter som kan gå på tvers av kommunene. Det å ha en bevisst strategi på hvordan man ønsker IKT og bredbåndsutbygging i området. Hvordan man skal få til det. Og så har vi sagt at fylket bør lage, som vi
en oppfordring om å lage en bredbåndsstrategi I samråd med kommunene, og det nettopp for å sikre at man har en plan for dette. Da vil man også stille mye bedre for å kunne oppnå gode resultater. Det å tilrettelegge når man bygger ut om det vei og annen infrastruktur, at man legger til, sørger for at man har gode ordninger og legger til rette. Vi har jo endret graveforskriften sånn at det skal være lik overalt, at det skal, få mer, at det skal bli enklere for aktørene å forholde seg til. Men alt dette handler på en måte om å se hele areal og utviklingen I kommunene. Å ha IKT, bredbånd, dekning og ha den faktoren med når man planlegger. I likhet med utbygging når man planlegger annen sosial infrastruktur, om det veier, og sykehjem, skoler, barnehager, så ønsker vi, så vi oppfordrer til at man har det IKT-fokuset på lik linje med de andre trivielle tjenestene som man trenger I et lokalsamfunn. Det var det jeg grovt sett hadde tenkt å si om ordningen. Og så hadde jeg lyst til å si litt annet om, for det også noe med at denne ordningen den er viktig. Alle må ha dekning. Det en målsetning for oss, og helt sikkert en målsetning for dere, at vi kommer dit. Men det også viktig at vi har sikre og robuste nett, for det hjelper ikke å ha god dekning hvis dekningen detter ut hele tiden. Jeg kan gjerne si at du har en kjempegod bredbåndsdekning hjemme, hvis den bare ikke funker på kvelden når du trenger den, så det ikke mye verdt. Sånn at vi bruker noen midler på å sørge for et alternativt kjernenett. Vi har et kjernenett I Norge som veldig bra. Det fungerer. Ingen tvil om det, som Telenor har. Vi ønsker å ha flere alternativer, slik at hvis noe detter ut, så vi sikre. Dette handler litt også om kan si, den nasjonale sikkerheten, tryggheten på at det nasjonale fungerer. På samme måte så har vi da tilskudd til fiberkabler til utlandet. Det fordi all datatrafikken I dag går via Sverige. Hvis den forbindelsen over Sverige ikke fungerer, så får ikke innbyggerne deres dekning hjemme, fordi datatrafikken global, og ikke bare internt I Norge. Sånn at vi har lansert en ordning der, hvor vi også gir støtte, fordi antageligvis så det heller ikke veldig lønnsomt for kommersielle aktører å gjøre og ta de grepene, fordi I dag fungerer det med billig trafikk gjennom Sverige. Hvorfor skal aktøren gidde å endre på det? Derfor har vi en støtteordning for å lansere at vi kan ha andre kanaler som fører ut av landet. Det også viktig for at vi skal kunne etablere datasenter I Norge, at vi skal bli en attraktiv nasjon for datasenter, at vi skal bli en teknologi, en metropol. Sånn, så kan jeg stå og si at olja tar slutt snart. Jeg tror ikke det, men det greit å ha noe annet å leve av I Norge også. Og IKT og teknologi faktisk noe Norge kan bli gode på, hvis vi tidlig ute, hvis vi tilrettelegger og I front, og da må vi tiltrekke oss datasenteret, vi må ha nettverk som robuste. Ja, vi må ha nettverk som der ute, men når vi først, samtidig som vi jobber med det, så må vi også sikre at de nettene vi har sikre, trygge, og at vi har redundans, som det heter I nettet, for at ikke nettet skal være nede. Det var det jeg hadde tenkt å si, Paul. Tusen takk. Ja, nå har vi muligheten til å stille noen spørsmål til sentrale myndigheter her. Vær så god. Jeg får lov å stille flere spørsmål her. Ja, siden jeg har en politiker på besøk, så jeg kan ikke dy meg for å korrigere eller supplere deg litt. Du reklamerte veldig for at dere nå forenkler byråkratiet fordi at dere delegerer myndigheten og behandlingen fra Nkom sentralt til fylkeskommunen. Men det var jo vitterlig dere som økte byråkratiet når dere overtok regjeringsmakten I 2013 og bestemte at det skulle ikke skje I fylkeskommunen, men sentralt. Jeg jobber innre I kommune, og vi tapp på det at det var en ting med byråkratiet, det skal ikke jeg bekymre meg for, men vi tapp på det at den beslutningen ble overført til Nkom, fordi at det ble mye mer firkantet, og det ble ikke vurdert en mer fornuftig og litt politisk vurdering og fordeling rundt omkring I fylket.
Og det ene, og så to andre ting. Jeg synes dere kom to år for sent ut med å heve der med grenser på 4 megabit. Den burde dere vært hevet for to år siden. For det var vel, i fjor så var det mange områder vi kunne bare ikke søke på, for det var kanskje mellom 4 og 10 megabit. Det var det andre. Og det tredje som har tatt opp, jeg har vært på fire siste samlingene, og det kvart år er tatt opp, men ingen som kan svare på det. Hvorfor kan det ikke legges litt vekting også på opplastningshastighet? For når vi bygger ut fiber på bygda Inderøy, det har blitt mer og mer hjemmekontor, og de har kanskje 10 megabit ned. Så da kan vi ikke søke på tilskudd, men så har vi en halv megabit opp, så da får vi ikke å sitte hjem og sende dokument og sånt. Så jeg føler at vi blir straffet når vi har kobbernett som ikke går like bra begge veiene. Men jeg regner med at du heller ikke kan gi noe svar på det. Takk. Det jeg kan si, de generelle, det du sier om at vi har vært sent ute, det kan så være. Det vi har gjort er evaluert ordningen og funnet ut at vi skal lytte til innspillene som vi har fått. Det er det vi har gjort. Og da tenker jeg det er bra. Og så kan man alltid si at noe skulle vært gjort tidligere. Ordningen med at Nkom satt som beslutningsorgan, de har jo fortsatt en myndighet her, de må jo godkjenne, men det med en formalitet sånn sett, at de gjør det fylkeskommunene gjør. Men jeg vil jo si at vi har tatt de innspillene vi har fått, og det ene er at vi har økt grensen til 10, og så skal ikke jeg si at den grensen på 10 er at 10 megabits dekning er det folk trenger. Det tror jeg heller ikke. Det er derfor jeg har som mål at 100% skal ha 100 megabit. Men vi tar de steg for steg. Det vi ønsker er å gjøre noe med det som trengs mest først. Og da er det de som ikke engang har 10, eller ikke engang har noen ting, som vi ønsker å bruke de statlige midlene på å sørge for at når opp. Og så er det jo slik at man kan jo bygge ut bredbånd også uten statlige midler. Dette er jo en del av det. En ting er det kommersielle, en annen ting er at kommunene og fylkene står fritt og bruker penger på bredbånd hvis man ønsker å satse på det. Så det er ikke noen motforestilling med det, men innenfor denne ordningen så handler du ikke innenfor. Og så vil jeg si sånn, nå skal ikke jeg svare for alt som har skjedd tilbake i tid, for jeg kjenner ikke detaljene i det, men jeg kjenner de innspillene vi har fått de siste årene, og den dialogen vi har hatt med Nasjonalt Bredbåndsråd, som har vært veldig klar i anbefalingen til oss, og det har vi valgt å lytte til. Det er det vi har gjort. Så mener jeg ordningen har blitt at den er bra, og så vil det alltid være potensialet for forbedringer. Og det er vi alltid åpen for. Nå har vi evaluert. Vi har gjort noen endringer, fordi vi mener det er tidlig bedre. Og så vil det alltid være åpen for å lytte til og justere igjen. Det ville være feil å si at denne ordningen nå er spikret i stein. Det kan komme endringer allerede neste år. Det vet man ikke. Men noe av målsetningen er også at vi skal ha en viss forutsigbarhet her. Slik at fylker og kommuner vet litt hvordan de skal innordne seg, hvordan de kan planlegge utbyggingen over tid og prioritere. Så i forhold til 10 megabit, som du sier at det er bra, nei, jeg synes ikke 10 megabit er bra nok. Det er derfor målsettingen er at 100% skal ha 100 megabit, som er en god dekning. Men vi klarer ikke det på kort sikt, og 90% har vi sagt skal innen 2020. Og så forrige regjering tidfestet vi aldri. Vi har jo tidfestet nå at vi skal ha 90% innen 2020. Det er første gang noen har gjort. Så jeg velger å se at vi faktisk går i en riktig retning. Og så kan man alltid si at man kunne gjort mer. Og den uenigheten og den diskusjonen vil alltid være det. Yes, jeg kan ta kort om historikken her, for jeg kjenner jo den i en måte jeg har holdt på med i mange år nå. Og det var jo faktisk dem som satt i regjeringen før dem som bestemte den nye ordningen. Så det er historikken, så det, du tar beklager, men det er feil du sier. Så det var de rødgrønne som bestemte, selv om vi fylkene ikke var enige i det eller den gangen. Vi var heller ikke enige i 4 megabit, og heller ikke enige i 10 megabit. Trøndelag foreslo 100 megabit, og det ble uglesett litt på det. Da. Men det ble noe tid, da. Så det er noe, jeg var enig i det. Vi skal ta dem som har minst aller først.
ska göra. Så det är vi uansett glad för då. Ja. Jon, varsågod. Ja, det var grei orientering, men det som du ikke sier noe om da, vet du, det jo forutsigbarhet I forhold til bevilgning over statsbudsjettet. Kommunene må jo ha en økonomiplan om fireårsplan, mens statsbudsjettet en ettårig plan ett år. Og kan jo garantere noe, det kan jo selvfølgelig ikke, men det har vært litt interessant å høre om det I alle fall ikke skjernemidlene som det har hatt en tendens har gjort noe, at det faktisk vil øke dem utover I fireårsperioden, bare for å ta en fireårsperiode. Ja. For det litt interessant for oss å nå målet som du snakker om. Hvis det faktisk skjæres ned noe, så vil du ikke nå målet du snakker om, men hvis du garanterer at det skal være på en nivå eller økes, da kanskje du har mulighet til å nå det her målet her, men men hvis det skjer som det har gjort de senere årene og skjer ned på det her, da vil du ikke nå målet. Hvilken kommune var du fra? Det vekstkommune nummer 1 I Norge, Skaun. Det var bare nysgjerrighet, var ikke for å... Nei, det du spør om, Stortinget vedtar årlige budsjetter. Stortinget tror jeg ikke interessert å gjøre noe annet. Det på en måte, jeg kan ikke garantere hva Stortinget kommer til å vedta de neste årene. Hvis jeg hadde gjort det, så hadde jeg det hadde vært en kjempebrøler. Det har jeg ikke noe mandat til å gjøre. Stortinget helt suverene til å velge budsjettene sine, og så det selvfølgelig regjeringen som legger frem et forslag, og så det Stortinget som vedtar det til slutt. Vi legger frem, det gjør vi. Men å vedta de årlige budsjettene, det Stortinget helt suverene til. Og så kan det jo Og så skal ikke jeg si at vi kan at vi skal gjøre det, men det finnes jo eksempler på at vi har gjort akkurat det, at vi har fjernet den årlige budsjettdiskusjonen som har vært I mange år innenfor norsk veibygging. Norsk veibygging har årlige budsjetter. Veiprosjektet begynner, og så vet vi ikke neste år om veiprosjektet får lov å fullføre. Det vi gjorde var å lage et helt nytt selskap, Nye Veier, som har porteføljestyring og som ikke styrer etter det samme årlige budsjett. Vedtakene som statens veivesen tvunget til å gjøre av Stortinget. Så for å snakke meg selv imot, så finnes det jo eksempler på at det går an å gjøre det. Men Erna har ikke gitt meg noe mandat til å foreslå ytterligere ting, og det, hvis vi skulle foreslått det, så måtte vi gjort det overfor Stortinget først. Så foreløpig så det årlige budsjettet på dette området, og det kan jeg ikke love at kommer til å ändra sig. Jag kan heller inte säga si något eller lova något om hurdan potten vi blir. Det vill ju vara avhängigt också av diskussioner med andra departementer som har andra prioriteringar I budgetene och så finansdepartementet som har sina synspunkter på hurdan vi ska bruka pengarna. Så det mest ullende politikersvaret jeg kan gi deg akkurat det. At vi har eksempler på at det går an, men jeg har ikke noe mandat til å si at det kommer til å gjøre det, så jeg kan ikke si noe om de årlige fremtidige bevilgningene, annet enn hva vi har av målsetninger, og at regjeringen har tenkt å nå de målsetningene vi har. Ja, så var det var tre spørsmål, så jeg, det blir litt for mye til meg, det nok med to I slengen, men det at vi ikke har klart å endre det fra fire til høyere I løpet av den fireårsperioden som var nå, altså 14, 15, 16 og 17, det skyldes også at det var notifisert til ESA og godkjent for fire år, så ikke bare endre den underveis, det har ikke lov til. Så det høres så veldig byråkratisk ut, men det sånne ting vi må følge etterpå. Det, og den blir jo sikkert også nå godkjent for fire år. Og så en liten kommentar til det med bevilgningene. Selvfølgelig alt for lavt. Vi skulle gjerne hatt 400-500 millioner I året til bredbånd. Men I år, da, eller det som kom på statsbudsjettet nå, jo det høyeste. Det har aldri vært så høyt før, selv om det nesten 150 millioner, så virket til synelatende høyere I 2014. Men da var det noen penger som var ført over fra ene året til andre, så var egentlig to budsjett slått sammen. Så I år så det høyeste bildninger på statlig bredbåndstilskudd ever. Ja. Navnet mitt Kutte Møgan fra Nordland og Geverk. Med det at vi har en anledning til å stille spørsmål og kommentere direkte til en statssekretær, så har jeg ikke akkurat om dette, men du kjenner til Robin-rapporten. Oppfordringen min nå da, at den målsettingen som står fra Nkom da, I Robin-rapporten, det veldig mange gode målsettinger,
Og de fikk jo penger I år til 40 millioner for noen pilotprosjekt, og kanskje 100 millioner til en utenlandskabel. Du kjenner det? Mm. Ja, det hadde jeg på sliden der faktisk. Ja, og nå var vel det din tidligere kollega som kanskje følte mye av det I ham da, Renier. Men jeg oppfordrer deg til at vi kan få møte deg en annen anledning til å diskutere det, for det veldig mange gode forutsetninger her. Og at det har jo blitt sagt at det var det første steget at det kunne komme penger I den sammenhengen til neste år, og for eksempel I statsbudsjettet da, til å følge opp målspillene fra Robin-rapporten. Du tror ikke å svare på noe, men jeg liksom må benytte anledning til å si noe om det, at vi I bransjen synes det mye bra målbilder der, som vi gjerne vil bidra med for at det oppnås da. Ja, det synes jeg en god invitasjon til dialog om det videre arbeidet, og det vil jeg selvfølgelig takke ja til. Jeg møter dere gjerne for å lytte på de innspillingene. Som dere har til det. For det litt sånn som jeg innom, her har jeg nevnt noen eksempler, men det klart det brukes også mye på det å ha sikre nett ved at Nkom gjør det. Så jeg bladde bare kjapt igjennom akkurat den der, men det den type tiltak. Det også grunnen til at jeg sa det, det helheten her. Det at vi skal ikke bare ha nett overalt, men vi skal også ha sikre, trygge, robuste, redundante nett. Så invitasjonen, eller spørsmålet om dialog, det tar jeg gjerne. Og det gjelder generelt til dere alle. Vi alltid åpne for å ha møter og lytte til synspunkter som man har. Det det som gjør oss gode. Og det I likhet med min forgjenger, så jeg opptatt at vi har det. Og lytter til de som har ulike synspunkter. Og fra ulike geografier og ulike problemstillinger og synspunkter som man har. Og vi har jo det nasjonale bredbåndsrådet, hvor jeg sitter I arbeidsutvalget, og det er jo ikke noe hogget ut I stein hvilket tema vi skal diskutere der. Og Tommy har vært der flere ganger nå, og regner før der igjen. Så det jo mulig å spille inn tema gjennom meg også, som vi kan ta med der, og invitere leverandører inn for å diskutere sånne ting. Da vi årsmøte igjen I slutten av april da, med alle fylkene, eller dem som ønsker å komme. Så der begynner vel agendaen å bli spikret, men det går an å ta det igjen som vi på et arbeidsutvalgsmøte. Det går an å ta det på et videomøte, hva som helst. Så det vi helt åpne og klare for å gjøre. Så hjertelig velkommen til det. Ja, det vil jeg absolutt anbefale, og Nasjonalt Spreimannsråd har vist at det gjennomslag overfor politisk ledelse, så det fungerer. Flere spørsmål? Nei, da foreslår vi en applaus. Selvfølgelig.